Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og hjertelig velkommen tilbake til første episode av sesong 2 av Zoon. Og herregud, vet du, jeg kjenner det bare i kroppen min akkurat nå at det her kommer til å bli en fantastisk, kul og utrolig bra sesong. Så jeg gleder meg veldig masse. Jeg er veldig lei meg for at jeg ikke fikk med introen til Zoon. Jeg prøvde å få tak i noen filer og sånn, men jeg fikk dessverre ikke det til. Jeg klusset opp med recordingen, alle sammen som var med på starten her var veldig lov til meg, men egentlig så var jeg ganske høy på grunn av den mixeren på Astral-settet her. Men nok snikksak som det. Truls og Mishcapten har jobbet som noe to helt her på serveren og fått opp farms og hele pakka. Så det jeg tenker at vi skal gjøre nå, det er at vi skal ta oss en liten tur rundt omkring på serveren. Jeg regner sikkert med at dere som følger med på Zoon følger også med på Mitchie Captain og Truls eller pakka. Så de har i alle fall kommet seg ned allerede. De har fått ut seg en haug, masse søvva, massevis av kua, sugarcane, vete. Og så har trolig Mitchie Captain mygget seg et stort hus, ser det sånn. Det ser jeg sikkert Mitchie Captain som er inn her også, tror jeg i alle fall. Det er sammen, tror jeg. Ok, han står bare der. Oi, der er han, der er han. Han kan vi ikke miste med. Dette vet ikke jeg hvem sitt hus er. Jeg ser at det er tatt herifra, så dette tror jeg var bare et midlertidig hus som ikke skulle dø. Garantert Mitchie Captain og Truls sitt. Og dette huset, wow, dette var stilig. Dette likte jeg. Siden det er moderne, så er jeg ganske sikker på at dette er Truls sitt hus. Truls eller Starframe, men jeg er ganske sikker på at dette er Truls sitt hus. Siden jeg ser at det er litt sånn, litt hans stil, skulle jeg si. Men det er sånn han liker å bygge det. Men det var, wow, det her var et utrolig kult hus. Det synes jeg var amazing. Videre bortover her så har vi Kaim Place og Search Kawaii. Altså Elias og Tonya. Se her, de her har jo fått kommet seg ganske godt i gang, de her også. Masse kyllinger faktisk, kua, søvva. De har pumpkins, de har vet. Poteter og gulrøtter. Åh, det er nice, det er nice. De har også fått tak i seg noen hester. Chum-chum og pølse. Det er sikkert Tony sin hest. Og det er sikkert Elias sin hest. Og her er huset deres. Amazing, hva er det opp her da? Det er balkong, og hva er det nede her da? Her er det, ok, her er lager da. Og så er det, åha, nice. Se her da, de her vet du, de her kan jeg. Ja, det er kult altså. Jeg er ganske stolt å være med i et miljø som det her også. Veldig stolt, veldig stolt. Men, det som er da kluet. Jeg har enda ikke startet. Fordi at jeg venter på studielysene. Og så har jeg vært ekstremt opptatt, heter vel. Herregud, kan jeg snakke norsk, eller vet du. Det føles ut som den evigheten siden jeg har filmet noe. Men egentlig så er det bare to dager siden, siste gang jeg filmet noe. Så, men da var alt annerledes. Så det er utrolig kult at det er snart nå. Så, skal vi se her nå, ja, det her vet jeg ikke hvem sitt hus er. Vi får se om vi finner et skilt til hvem sitt hus det er. Det kan være, godt være, oi sånn, Vice Espen sin, vennskapsgave, Sids, åja, ok. Casa di Vice Espen, ja, det er han som bor der. Det her er det første huset som har satt opp på Zoon, det er da satt opp, bare for etterskyld. Årets første hus på Zoon, deal with it. Det er ikke så veldig mye stash her egentlig, det var ikke så veldig mye ting her. Bare litt rannet, og så videre oppover her så har vi, hvem som bor her da? Hjortesen heter det litt. Som bor her, og han har startet, han har startet han også. Se her, han har startet han også, vet du. Han har sikkert en fin balkong oppe her også. Ja, se her da. Amazing, amazing. Videre oppover på fjellet her, skal vi se. Ta en follow match, det gjør vi, vet du. Misser vi litt rannet liv, men det går fint. Vi skal komme oss videre opp på fjellet her nå. Her er det vel Starflame som bor, tror jeg. Det er Truls som bor der, og Starflame og Valde som bor her. Dette er opptatt for copyright Valde og Flame. Snakk om flaming da, når det står der på skiltet her. Ser du da? Ohoi, de har suttet opp, og de har begynt å mine allerede dem her. Det er for noen luringer. Åh, herregud. De har jo kommet seg langt, dere guttene her også. Nei, det er kult, gutta. Det er kult. Ok, så vi må nok egentlig bare begynne å komme oss i gang via egentlig. Så jeg tror vi egentlig skal begynne å samle inn nødvendige ressurser. Og hva vil nødvendige ressurser si, Fredrik? Jo, det vil da si ressurser som vi trenger bruk for. Jeg kan gi dere et eksempel nå.
Et veldig bra eksempel. Der selvfølgelig så filmer ikke kameraet lenger. Det er... det er så irriterende. Altså, allting er så bra nå, men det er kameraet som er liksom... Ja, main ting da, som ikke går bra. Men det som er nødvendig ressurser, det er da OAK-sapling. For det her er da saplings, det kan man plante trær. Seeds, enkelt finne, men but still. Det her er no- da noe... Ikke, så jeg har ikke sett det vanskelig å få tak i det, men det er nødvendig. Som vi trenger da. Ingenting her, nei. Vi kan ta kullet som er inne her også. Er det noe mer her? Vi har ganske mange av det her, men vi trenger egentlig bare ett av hvert. Skal vi se her nå. Nå skriver vi ned midtskapten her i chatten her også. Skal vi se her nå. Skal få tak i litt brød. 1, 2, 3. Nå går den. Hello, midtskapten. Kjære, midtskapten har jo vært sånn en gud her og holdt på. Kjære, han har fått et diamant selv. Den var fin, den var fin. Så slår vi på, så springer vi. Ikke ta meg, ikke ta meg. Nei, han kommer, Nei. Please. Åja, ok. Da får du bare være sånn. Nei, ikke et blokk meg, na. Ikke gjør det. Åja. Ok, nei, men da, ok, skal vi se, vi må ha en liten sånn oppsummering her nå. Vi har OAK-sapling, og så har vi bird-sapling, vi har seeds. Vi trenger også, skal vi se, vi trenger sånn die-sapling, det heter vel spruce. Det må vi få tak i. Hopper vi bare opp hit, og så går vi videre oppover. Videre oppover fjellet. Det er litt siden du skal regne, da. Det synes jeg er litt sånn kjipt. Vi skulle faktisk ha tatt med økta som var der, det jeg glemte jeg. Vi skulle ha tatt med øksa som var der. Det ramte jeg. Men uansett, vi får ta den her, så skru ned volumet litt rann. Eller jeg kan faktisk, så skjønne, nå sikkert garantere jeg. Nei, den her skal forstå for 7. Det er sikkert den her nå, som er frøy. Tar vi opp den her, sånn. Og da går det rett, da går det fint, vet du, da går det fint. Så da skal vi begynne, vet du, skal skjønne, det har sånn death counter, regner 24-7 her. Ja, det skjønner jeg, Mathias, det skjønner jeg. Det skjønner jeg. Jeg merker det. Merker det. Sånn, og da skal vi få tak i wood. Og så, men det som vi trenger nå, altså V1 går fint, men den som jeg vil ha er spruce sapling. Det er det eneste jeg vil ha. Så da må vi se litt rundt oss. Skal se om det er noe lureri. Er det noen andre lureri som for eksempel noen nye saplings som vi kan ta med? For det vi trenger for eksempel sugar cranes og seeds og sånn, men det sugar cranes har vi borti der. Vi kan, squids er vel ikke all verdens fåttakke, ikke coal heller egentlig. Men, det kan være greit å ha. Så, skal vi se her nå. Når jeg ser utover landskapet her, så ser jeg ikke så veldig masse. Jeg tar meg litt joggetur vekk fra... Vekk fra plassen, vekk fra åsted, skal du se. Men vekk er jeg fra i alle fall. Vi må se om vi finner noen andre saplings, som jeg ser at vi... Nå... Det var lite av dem, altså. Nå ser jeg at det begynner å regne nå, så jeg tror kanskje jeg skal springe tilbake for veldig snart nå. Så tenker jeg at Mitchie Captain kommer til å spørre meg om jeg kan legge meg i senga. Eller i en eller annen seng, så det... nå slutter jeg regn nå. Herlig. Fantastisk. Så, det er sapling sånn, det er egentlig helt greit. Vi har jo selvfølgelig trær sånn overalt hvor vi bor, men det er greit å ha, det er jo en nødvendig ressurs. Så jeg tenker ikke at jeg skal bo langt unna, jeg tenker at jeg skal bo i et fellesskap, og det synes jeg er utrolig hyggelig. Noen ganger kan det være greit å ha litt mer plass. Jeg liker å bygge store ting, og stort. Så derfor trenger jeg en del ressurser sånn, ressurser. Så her hadde det akkurat det jeg sa, at Mathias sikkert å spørre om jeg kan legge meg og søve. Så det kan jeg til kompis, det kan jeg. Skal vi se nå, vi må finne oss en seng. Jeg tror Vice Espen har en i hvert fall. Skal vi se nå. Der. Ok, sånn. Det er monster som er. En creeper. Ok, skyter jeg. Nei, det er monster som er bare. Ok. Jeg må fikse etterpå. Halla kompis, du ser med sverd du, ok. Skal se om jeg får til sånn nå, lukker jeg det bare. They are monsters nearby. Vet du, jeg tror ikke på deg. Du tuller bare med meg, det er ikke noen monsters her.
Er det monster her egentlig da? Nei, det er jo ikke monster her. Det er rart. Vi får springe bort hit. Spring bort hit. Nå kan jeg se ut da. Her vet du. Åh, herlig. Nydelig, da blir det dag. Sorterer jeg inventoren nå, for det er ganske viktig å sortere den, for nå vet jeg at jeg i alle fall har her. Jeg trenger litt mer mat, men det fikser vi veldig snart sikkert. Veldig snart. Så det jeg må gjøre nå, jeg må egentlig fikse her. Det var ikke meningen å ødelegge det der. Det var så absolutt ikke meningen, så det beklager det. Det er veldig spennende, jeg skal fikse det så du ikke merker det. Det håper jeg for all verden at du ikke ser på videoen her. Håper bare at du ikke merker det. Må vi fikse det, vet du. Der. Og så kommer jeg bort dit med dørt også. Skal vi se her nå. Så der, vet du. Så gjør jeg at terrenget litt bedre også. Sånn her. Ja, perfekt. Perfekt. Skal vi se, ja. Se ut som jeg har vært der, vet du. Se ut som jeg har vært der, bare at det her er litt tidligere. Men, skal vi se nå. Wow, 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 nei. Det var en creeper, det var en creeper. Nei, nei, nei. Vi må springe, og så må vi ta med oss en stone axe. Og så må vi hogge ned tre. Vi må hogge ned tre. Det må vi gjøre. Da kan vi hogge ned tre her. Så jeg er garantert ganske sikker på at du kommer til å få en sapling start. Vi må replante i alle fall treet. Så vet jeg at det er i alle fall en sapling inn her. Så vi kan ta. Der ja. Og så er creeperen der, ja. Det skulle jeg ikke ha gjort. Så vi får springe bare rundt her og replace de her. Før i alle fall noen merker det. Der, ok. Nei. Nå kommer han. Ikke eksplør, vær snill. Jeg har ikke nok ressurser til det, vær snill. Ja da, her vi tok en. 1, 2. Ok, sånn. Den rei. Så beklager jeg virkelig, vær så spenn. Du skal få det her av meg, du skal få det her av meg. Vær så god. Vær så god, kompis. Vær så god. Men da, vet du, da har vi kommet oss i alle fall litt lengre. Har du noe mat? Det hadde du, men jeg tar ikke det fra deg. Jeg har i alle fall litt fete her som jeg kan ta. Men da enda er første episode her. Det var litt sånn, vi gjorde ikke så veldig masse egentlig, men vi fikk litt nødvendig ressurser. Vi har jo surkense der sånn nå, som vi trenger. Men jeg synes det var veldig artig. Jeg skal gjøre veldig masse på serveren, og tenke at jeg skal legge ut jevnlige og greie episoder. Hver fredag skal jeg legge ekstra hardt arbeid i denne videoen her enn ellers. Skal jobbe rumpa med andre ord. Så ja, da håper jeg virkelig at du likte første episode. Du får kommentere om hvordan du ønsker å... Eller hva du ønsker å skje med revisjonen sesong 2 enn i ena. Så masse tusen takk igjen for dere så på. Dere får klikke på like-knappen. Dere får kommentere, og så får dere abonner. Og så får dere ha en fantastisk dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.